Nu blir det hårdrock. Og da har Thomas Næråsen gleden av å ønske hjertelig velkommen til ukens utgave av Forsvingende her på din lokale radio. Forsvingende, det mitt ukentlige dansebandmagasin, der jeg presenterer både ny og gammel dansemusikk om hverandre. I dag har jeg ingen albumnyhet, men jeg har singelnyheter fra blant annet Finn Lund og Harlekin. Og så skal vi spille litt god musikk fra arkivet mitt innimellom, og vi skal starte ballet med Septimus, Jenny Jensen og det andre albumet hun medvirket på, som heter Septimusikk nummer 5. Den plata kom ut i 1993. Vi skal dra på dansefest! Denne låten her kjenner vi opprinnelig fra Vikingarna, da heter den Sommerdansen går. De ga den ut noen år før enn det Septimus gjorde. Fra Jenny Jensen Septimus skal vi til dansebandet Hans Arnstein fra Snertingdalen og det andre albumet de ga ut. I 1982 kom debutplata Støvtøyker ut, så kom Støvtøyker 2 i 1983, og på den Støvtøyker 2 så var det Engedal og Stordal musikk som var tema. Og en av Engedal og Stordal låten jeg skal plukke fram i dag, den som finnes på den plata, skal jeg plukke fram i dag, og det er en sang de har hentet fra Sven Ingvars. Sven Ingvars, de gjorde en shotis en gang i tida, og så halverte de tempo på han, og da ble det den som het Til dans med Kalstad-tøsere. Vi skal høre på norsk med dansebandet, samme teksten som Engedal og Stordal brukte, og da blir det dans med Karlstad-jentene. Det lørdag, tjo hei, jeg skal ut og svinge meg, og som sola i Karlstad, slik smiler også jeg. Her venner og kjente som alle skal
dør i bakken, kreiser med nakken. Svarer karene, så kaster de jakken. Nå blir det dans med Karlstad-jentene. Hele dansegulvet knirker og knaker. Plankene sprekker, rekkverket knekker. Her på dansen, det er fin, fine saker. Shoppisen går med Karlstad-jentene. Lange Larsen gjør sprang, så han havner i et fang. Han er mager og tynn som et marka hersestang. Beste Valborg blir svimmel der hun i lufta flyr. Dette her, det er sommernattens eventyr. Ja, dette var altså egentlig en shotty som Sven Ingvars halvørte tempo på 60-tallet. Og så gjorde dansebandet sin versjon 1983. Det kan jeg nynne litt på hvordan går til vanlig. Går jo sånn. Det hører det går mye fortere. Nå går det shotty sakt, og så halver en tempo. Og da får du denne dansebandstilen som Sven Ingvars og dansebandet hadde på denne låten. Litt artig greie det der, spør du meg. Nå skal vi ha ny musikk. Den kommer fra danske Finn Lund. Han er en, vi får kalle den gjenganger i mine programmer. Han er ute med en tosportsingel disse dager. Jeg skal spille en sang som går i valsetakt, med det samme inne på sånne taktstiler og rytmer og sånn. Vi skal høre en sang som han har fått i fra låtskriverne Jan-Erik Knudsen og Mikael Cederborg, som har laget melodien, og så er det danske Conny Cecilia Jørgensen som har skrevet teksten. Og her er sangen som heter Drømmer litt om, skal vi se, Drømmer litt om deg heter han vel? Nei, det gjør den ikke. Nå tuller jeg her. Nå har jeg rotet meg veldig bort her. Jeg beklager så mye. Det er ikke drømme litt om deg. Det er låt nummer to på singelen jeg har flukket fram i dag. Tag, ikke allting for givet heter den. Det er den som går i valsetakt. Her er det Eugene Shrampsey som har laget musikk og tekst. Og så er det Conny Cecilia Jørgensen som har oversatt den til dansk. Og på engelsk er det noen som kaller seg David James og Daniel O'Donnell som har gjort denne originalt, og så gjør Finn Lunden på dansk. Og da er det altså ikke drømme litt om deg, men ta ikke allting for givet. Beklager den lille bommerten der, men her kommer rett låt. Her kommer Finn Lund. Svært, for der er ingen tro. Men jeg slag han sin hånd på min skulder, smilede og sagde disse ord. Åh, takke alting for givet. Hvem ved, hvad der venter på dig? Giv masser af tid til dem, du har kær. Spærer din mig.
huske jer, så vil drømmen blive virkelig en dag. Min ven sagde til sidst, du skal vide, jeg er her, hvor end du tager hen. For venner, de lytter og støtter, så tak for, at du er min ven. Finn Lund, ta ikke allting for givet der, fra hans nye tosporsingel. Og den låten jeg egentlig drev introduserte først, som jeg tok feil av, den ble jo spilt på Forsvingende Toppen forrige uke, for den utfordret på Forsvingende Toppen nå I februar. Så vil du stemme fram den, drømme litt om deg, da må du gå inn på forsvingende.com og klikke inn på link til FS-toppen for å stemme på den låten. Den spiller ikke I dag altså, for den spilte jeg forrige gang. Nå var det Ta ikke allting for givet, som var låt nummer to på Finn Lund sin nye singel. Nå skal jeg introdusere riktig melodi. Her det kun en melodi å velge I, nemlig en singel fra band Harlekin fra Trøndelag. Harlekin har blitt et populært band de siste årene. De debuterte med sin første singel i 2017, og I 2019 kom det første albumet ut. Og nå har de skrevet en hyllestlåt til en nær venn av bandet som gikk bort I 2021. Og den hyllestlåten, den har fått titelen Trønderen. Der det, tror det alle gutter Harlekin som har skrevet låten I samarbeid. Så da hører vi på den. Så kliv du ivrig in Snute bil med strøken blok og fin På daglig drift på Møre Til Trøndersk sjål og fast Koptein var du ikke Men som sjef så var du vast Snute bil igjen I september helg Vi vil med nytt kongram Fra motorbur og kos Det da vi mest av våre slos Vi tar trønder hjem til trøndelag igjen Du har sagt et jord Kjørt de siste mil Det var fint å følge deg hjem over I bil Frans og rulla trønder Etter kvart var drekk og lang Mann var med og hedra Yeah.
det var en fin låt fra Trønderbandet Harlekin som hadde skrevet dette som denne som en hyllest til en nær venn av bandet som døde i 2021. Nå skal vi ha nostalgihjørnet når vi skal tilbake til 80-tallet og et band jeg har spilt for ikke så mange ukene siden. Det vel et par uker siden jeg spilte om sist, nemlig bandet 2 pluss 2 pluss 2 som jeg tror kom fra Enebakk hvis ikke tar feil. 2 pluss 2 pluss 2, de hadde flere vokalister. En av de mest kjente, det var Rune Rudberg, som innen en periode, og så var det en som het Anita Nordhagen som også sang. Og det var flere av medlemmene i 2 pluss 2 pluss 2 som var vokalister. Nå skal vi høre deres versjon av Doremi, som Jahn Teigen gjorde i Grand Prix i 1983. Og jeg regner med at da er vel også denne innspillingen her fra 1983, og her er det faktisk Rune Rudberg som synger. Denne har du kanskje ikke hørt før, jeg tror det er små sjanser for at du har hørt den før, for dette er så vidt meg bekjent kun en demoinnspilling som jeg får tilsendt av et av medlemmene i 2 pluss 2 pluss 2, så da hører vi på skalaen som er en sang, Doremi for så, og så videre. Så enkel og så fin Alene gitaren triller fram En liten sang Piano og gitar I sammen strenger lager lyd I sammen klangen bringer fram En liten sang bli med på noen strofer jeg også på 2 pluss 2 pluss 2 med Rune Rudberg i spissen Doremi fra 1983 Neste melodi også med 2 pluss 2 pluss 2 Nå skal vi ikke høre Rune, nå skal vi høre en som heter Anita Nordhagen som også sang i 2 pluss 2 pluss 2 Innspilling er vel fra sånn cirka 1982-1983 denne også Denne låten her kjenner jeg selv fra Elisabeth Andreasen i Sverige I Norge kjenner jeg den fra Bente Lind Sangen heter «Jeg kjenner en som tror at han Elvis». Flyr så allt vår fort ifrån oss
2 pluss 2 med Anita Nordhagen. Jeg kjenner en som tror at han Elvis. Så skal vi ha en ny låt fra et finsk danseband som kaller seg Parmas. Og Parmas, det regnes som Finlands trolig eldste danseband. De fyller 50 år nå i 2023 og har gitt ut en ny singelåt. Og dette første gang jeg spiller Parmas I mine programmer, så det hyggelig. For det en riktig så god låt dette her og en god innspilling. Vi skal høre en sang som skrevet av Bengt Johansson. Og så det Reinholdt og Bengt Johansson som synger. De vel medlemmer av Parmas, de da, antar jeg. Og sangen den heter En ros til far. Så da slipper vi til den med finske Parmas her I forsvingende. Mindre jag det gjorde
Det var det finske dansebandet Parma som har 50-årsjubileum nå I 2023. En ros til far. Det titelen på deres nye singellåt. Unnskyld, nå skal jeg ta litt pause. Jeg tilbake. Da blir det litt god gammel musikk fra arkivet mitt fra både Sverige og Danmark. Følg med, så jeg straks tilbake her I Forsvingende. Slutt nå, Jander! Du glad I quiz? Da bør du bli med på undertegnets ukentlige fredag- og søndagskviz på Facebook på fredager og søndager fra klokka 21.30. Da sitter jeg på direkte sendt video på min private Facebook-profil, Thomas Neråsen, og sender quiz for alle som vil være med. Jeg stiller 15 spørsmål på fredager og 10 spørsmål på søndager og premierer vinnere med et par skrapelodd en gang I måneden og for å finne dette så går det altså inn på min private profil videoen sendes fra klokka 21.25 både fredager og søndager og du trenger ikke være venn med meg for å delta kast deg med du også på quiz det skikkelig moro spør du meg Her I Forsvingende kan du også ønske deg musikk til radioprogrammene. Vil du ønske deg en låt, så send enten en SMS med kodord Thomas til telefonnummer 2030. Det koster 5 kroner per melding. Altså kodord Thomas med TH til 2030. Jeg vil du skal skrive hvem du hva du vil høre og hvem du eventuelt vil hilse til I den meldingen. Andre alternativet, det gratis. Meldingen koster 5 kroner, men vil du sende gratis ønske, da bruker du e-posten min. Den finner du på følgende adresse, forsvingende@online.no. Jeg gjentar, forsvingende@online.no. Vær nøye med å skrive forsvingende med dobbelt V. Og husk en liten ting når det gjelder plateønsker. Disse programmene går ikke på direkten. Disse blir tatt opp I ukes tid I forkant av sending. Så derfor får du ikke oppfylt ønskene på rappen når du sender inn melding under sending. Det tar minimum 1-2 uker før du får oppfylt ønsket ditt. Så vær klar over det når du sender inn plateønsker. Her I Forsvingende har jeg også min egen hjemmeside, eller blogg som det egentlig heter, og på bloggen min, der finner du spillelister fra programmene, du finner plateanmeldelser, du finner alle listene fra Forsvingende toppen, og du, ikke minst så finner du alle radioprogrammene her I Forsvingende som legges ut via YouTube-linker I sin helhet for deg som ikke får hørt det på radio. Forsvingende.com, det adressen på min hjemmeside, eller blogg da, forsvingende.com, ta gjerne turen dit inn du også. Da jeg tilbake med mer god musikk her I Dansebandmagasinet Forsvingende, og I mangel på noe albumnyhet å presentere, så skal jeg plukke litt god musikk fra arkivet mitt I stedet. Vi starter I Danmark med duoen Kisser og Søren, som består av ekteparet Kisser og Søren Elsig. I 2001 ga de ut en plate som inneholdt blant annet denne låten, Slå deg løs! Intet umuligt Hvis bare selv du tør Du skal ikke dukke hovedet Som du går og gør Låner kasse og stil Stor og lækker bil Men gør det dig lykkelig Har du en drøm så smil Det drømmene, der giver os mod til at leve livet. Ud af drømmene ville du sikkert gå helt I stå. Det drømmene, der giver dig mod, ja det livet. Ud af drømme, så dit mål så svært at nå. We'll be right back.
med drømme, der har varmet, når du frøs. Det er drømmene, der giver os mod til at leve livet. Uden drømmene ville du sikkert gå helt i stå. Det er drømmene, der giver dig mod. Ja, det er livet. Uden drømme, så er dit mål så svært at nå. Så slå dig løs. Glem, når du frøs. Og glem din nederlag, du tog imod. Før du levede drømmene ud. Det er drømmene, der giver os mod til at leve livet. Det var Kisser og Søren, Slå deg løs fra 2001. Du lytter til Forsvingende, hvor vi nå skal høre bandet Holéns. De er svenske, består av blant annet Monica og Kent Holén, og de ga ut en plate for en god del år siden, husker ikke årstall i farten, men det var en veldig fin CD de kom ut med, og Holéns, de skal synge en sang i dag som heter, ja, du kjenner den fra Jigs, gamle Jigs på 70-tallet. Hallo, du gamle indian, heter låten. Just nu vägen tar vid över prärien, några mil strax väster om Cameron. Där ligger en liten bensinstation. Just nu vägen tar vid över prärien. Ja, ni känner väl han som står för den, röde Nelson, en tvättäkta indian. Och han tappar och fyller mest hela dagen. Ja, ni känner väl han som står för den. Hallå, du gamle indian, har du glömt det idag då din farfars far satte skräck bland klippiga bergen? Då din tunna håk var det enda språk som du kunde förstå. Minns du när som valp du din första skall fick en vänta som seger trofé? Söndagen klär sig till hövding som tur
av 20 cent. Varje söndag han klär sig till hövding. Hallå, du gamle indian, har du glömt det dag då din farfars far satte skräck bland klippiga bergen? Ja, dette er en låt jeg alltid har likt. Hallå, du gamle indian. Vi husker den fra Jiggs. Lasse Stefans gjorde den også på slutten av 80-tallet. Holéns var det som gjorde den her. Hallå, du gamle indian. Nå skal vi til V6, mitt store favorittband I Sverige, og vi skal tilbake til det andre albumet der Lena Paulsson medvirket som vokalist. Den plata kom ut I 1984. Det de jeg ventar på, het plata. Og vi skal høre en norsk versjon av den låten som Tracy Ullman hadde suksess med på samme tid. Nemlig They Don't Know. Vi seks synger den på svensk. De vet ingenting. Det var V6 med Lena Paulsson, og de vet ingenting. Nå blir det ny musikk igjen. Nå skal jeg tilbake til Danmark og til duoen Amek Duo, som består av ekteparet Eddie og Anne-Marie Knudsen. De har kommet med en ny låt disse dager, som skrevet av, skal vi se, Ove Astmo, står det, synes jeg, Sjett Atkins. Ove Astmo har lagt musikken, teksten skrevet av Mikael Sedeborg, og så har Eddie Knudsen oversatt den til dansk. Dette Amek Duo, musikken tar oss ut I verden. Vi synger oss frem, og tar dagen som den blir.
den bliver så unik. For vi synger her på vores modersmål. Musikken tager os ud i verden, sangen tager vi med på farten. Vi synger på gaden, spiller på torvet, spiller i Milano, Paris og Rom. Vi spiller af glæde, vi spiller til festen. Vi spiller i Norden, og så Thy og København. Med deres nye singel. Musikken tar oss ut i verden. Eddie og Anne-Marie Knudsen var det som sang. Nå skal vi ha litt, holdt på å si, gamle kjo, som de kaller det i Sverige. Vi skal til bandet Rosmaris, som kommer fra Kalmar og Ølandsdistriktet. Rosmaris, Berit Gustafsson heter den kvinnelige vokalisten der. Den mannlige medvokalisten, eller mannlige hovedpersonen, da, heter Ola Gustafsson. Og så har de med seg noen til i bandet Rosmaris, så her skal vi høre Gjellivarevisan.
da har vi kommet til vei senda for svingende. Vi skal avrunde med svenske Frida Viljansros og en ny sang hun har sendt ut, som heter Morfar. Med den så Thomas Eråsen ferdig for i dag. Neste uke da skal jeg sende andre program i serien om Ole Ivars, der vi skal konsentrere oss om 70-tallets Ole Ivars og deres karriere på 70-tallet. Da har jeg med meg Sigbjørn Hemstad i studio. Få med deg det neste uke til samme tid her i Forsvingende. Takk for meg med Frida Viljansros. Berätta för mig om livet för ibland får jag känslan av att världen har blivit galen. Morfar, ta mig snälla åter dit till dig och mormor. Jag till minnena blir på den kärna en tron om en evighet. Delade man glädje, sorg och trohet. Fanns man för varann till sista andetag. Kände ni oro om krig som idag. Hör familjen ihop i djur och skur. Visst var inte. Jag funderar så starkt på livet för blir stryk och måla mitt inre. Öppna då tidens dörr. Bli på den kära i tron om den evighet. Yeah.